Vem kan lyse upp min sti som en lykt för min fot, gör en natten om till dag och ge mig nytt mod. Vem kan true vær og vind och stille vær storm, vandre stött på opprørt hav och gripe min hånd, gripe min hånd. Gi meg Jesus, bare Jesus, en uendelig kjærlighet, ufattelig dyp og bred. Gi meg Jesus, bare Jesus, ingen andre er lik deg, Jesus. Hvem har villig gitt sitt liv for å dø på et kors? Hvem har gitt meg ny verdi ved å elske meg først? Elske meg først. Gi meg Jesus, bare Jesus, en uendelig kjærlighet, ufattelig dyp og bred.
Ja, hei. Velkommen til gudstjeneste her fra Philadelphia Askim denne 22. mars i 2020. Nå er det jo en spesiell tid vi er inne i, og det er jo ikke noe nytt at alt er stengt, også her på Philadelphia. Men gudstjeneste ønsker vi å ha, selv om vi må ta det opp på video og sende det ut. Men veldig hyggelig å komme inn i ditt hjem da, og du vil se på. Jeg har lyst til å starte med en bønn før vi går videre. Herre, jeg takker deg. Takker deg for at du er Gud. Du er over alt og alle. Takk at vi kan sette vår lit til deg. Takk at du har makt, du som skapte himmel og jord. Vi trenger ikke å frykte. Vi har ingenting å være redd. Og derfor legger jeg denne dagen i dine hender. Og jeg legger alle de som ser på denne gudstjenesten. Jeg ber, Herre, om at du skal gi dem fred og styrke i den enkeltes liv. Amen. Tenker vi starte med litt grann informasjon. Og det som skjer er at det tentro som vi skulle ha hatt 1. mai, den må vi utsette. Vi ser at den norske kirke utsetter konfirmasjon, og de alle andre må stort sett gjøre det. I hvert fall de som hadde tenkt å ha konfirmasjon nå på vårparten. Så det blir 11. oktober, blir det konfirmasjon. Så du kan, og da satser vi virkelig på at vi er tilbake igjen til normale tilstander. Så, men vi sier ifra nå i litt god tid da. Og så vil jeg også nevne at i dag så er det nasjonal bønnedag. Og den er ganske vidt, for å si det sånn. Den er ifra i dag har allerede startet 9 på morgenen og går til 9 på kvelden. Og nå mellom 11 og frem til 1 så er det jo gudstjenester ifra de forskjellige menighetene av de som sender live da, eller opptak. Men du kan gå inn på Norges kristne råd, eller Norges kristne rad, som det heter da, på websida.no. Og så kan du se litt hva som skjer der, men der er, ja, de fleste kirkesamfunn er med på det der. Og det er en bønnedag i dag, og jeg ønsker virkelig at du også skal stå sammen for landet vårt i bønn. For vi er i en spesiell tid, og vi trenger å løfte opp landet vårt i bønn. Så har jeg lyst til å fortelle deg litt om Filippinene. Du ser her et par bilder fra Filippinene. Dere var med og så støtte for å bygge en menighet på Filippinene for litt tilbake. Og vi dro ned, jeg og Jonna, vi dro ned for å overlevere penger og sette i gang. Og det som er at du ser der at de har begynt å allerede bygge, kommet ganske langt egentlig. Det går fort når de først setter i gang. Går litt fortere å bygge der, hvis man først vil. Bygningen blir ganske stor, og det blir veldig bra, og de gleder seg så utrolig mye. Det som er det interessante der, vet du, det er mange ting da, men det er at der hvor de bygger den, det er på tomta til en i menigheten. Han var innstilt på, han sa til Gud at det, han har litt større tomt da, han bor i sentrum, i en by som heter Kalinog, på Filippinene, på Visayas. Og bestemte han seg, før han var kristen da, så sa han at jeg har lyst til å ha en stor Maria-statue i hagen min, for da kan alle se hvor hellig jeg er. Saken var, han ble frelst, og da skjønte han at det var ikke Maria-statue som var det store lenger. Da var det Jesus som var det store. Jon heter han. Og så taler Gud til Jon her for en del måneder siden, så sier han at du skal gi bort en del av tomta di til menigheten, så de kan bygge kirke der. Og så sier han, nei, det skal jeg gjøre hvis du velsigner meg først, Gud. Og da tar Gud og skikkelig rister litt tak i han, og sier til han, har ikke jeg allerede velsignet deg? Og så omvender Jon seg der og da. Og vet du hva, nå har de begynt å bygge menigheten som du ser her. Og det er helt fantastisk. Men en annen ting som har skjedd nå mens de holder på å bygge,
Vi får jo oppdateringer, jeg og Jonna, da. Det er at det er en nabo til Jon. Hun er heks. Jeg tror ikke på hekser, sier du. Ja, da... Jeg skal love deg at hekser er like reelle som... Selv om de flyr ikke rundt på kosteskaft. Men det finnes... Det åndelige verden finnes. Det var en nabo der hvor hun var heks. Og holdt på med sånne heksekunstner. Og forbanna mennesker. Men så... Ta kona til Jon og vittne for henne og fortelle henne om Jesus. Så blir hun helt shaky og begynner å skjelve, fysisk skjelve hele kroppen. Og så ender hun opp med å ta imot Jesus og bli frelst. Og hun sier at hun har aldri opplevd en sånn kraft noen gang. Og det er fantastisk. Gud er god. Vel, i dag så skal jeg tale litt om å løfte blikket på Jesus. Det står i Hebreerbrevet kapittel 12 og vers 2. Ha blikket festet på Jesus, han som er troens opphavsmann og fullender. Det er så viktig i disse dagene at vi løfter blikket vårt på Jesus. Vi kan så lett sette blikket vårt på det der viruset. Men du må ha blikket på Jesus. Jeg sier ikke at ikke du skal bry deg og ikke ta hensyn. Klart vi skal det. Men løft blikket ditt på Jesus. Han er over alt dette. Han er overalt. La meg fortelle deg en historie som kona mi, hun har opplevd ganske mye. Det vet dere som har hørt på henne. Men for noen få år siden så dro hun til Skottland for å dra på et seminar. Og når hun skulle dra så var det på vinteren og det var veldig uvær den dagen. Og på Gardermoen så var flyet mange timer innstilt. Og så sier plutselig kapteinen, før de skal dra, så sier han, det er skikkelig uvær hele veien over til Skottland. Så dette kommer til å bli en veldig turbulent tur. Så han ville bare forberede passasjerene på forhånd. Og da ble Jonna ganske mismodig, fordi hun har vært på spesielt en sånn turbulent tur før. Fra Kina til Filippinene på en sånn 3-4 timer. Og hvor flyet bare gikk opp og ned hele tiden. Og hun kjente det at hun orket ikke en sånn tur til. Og så begynner hun å be til Gud. Og lukker øya og ber. Og så ser hun opp. Og så ser hun Jesus stå midt fremst i flyet. Det var ikke en flyvertinne. Men det var Jesus, han sto der. Og hun så han helt tydelig. Og så sier Jesus til henne, ser du alt det her, sier han. Se rundt deg, stormen, været, vinden. Jeg har skapt alt, og jeg er overalt. Jeg har kontroll. Og hun sa at den turen så merket hun ingenting. Vet du hva? Når du setter ditt blikk på Jesus, han er overalt. Han er over alle omstendigheter. Han kan roe vinden. Han kan roe situasjonen. Du kan ha et blikk på han. Det er så viktig. Og troen begynner hos han, og troen ender hos han. Vi har et eksempel i 4. Mosebok 21. Og det står i vers 8-9. Fordi det som hadde skjedd, det var at Israels folket var i ørkenen. Og så begynte slanger, giftige slanger å bite dem. Det var som en sånn pest som gikk rundt. Fordi slangene beit de, og så døde de. En etter den andre. Og så går de til Moses, og så sier de til Moses, du må be for oss. Du må gå i forbønn til oss. Og så går Moses i forbønn for dem. Og da sier Gud det her. Da sa Herren til Moses, lag deg en giftslange og sett den på en stang. Så skal hver den som er bitt og ser på den få leve. Så laget Moses en kobberslange og satte den på en stang. Og når en slange hadde bitt noen, og han så på kobberslangen, ble han i live. For den som ikke tror på Guds ord, så høres dette ut som et eventyr, som er tatt ifra Asbjørnsen og Mo. Men dette her er ikke eventyr. Dette er virkelighet. Fordi Gud er alt det mulig for Gud. Gud lar seg ikke stoppe
av omständigheter och det naturliga. Han är över det naturliga, känner du. Men de hade varit ulydiga. Och så kom straffen, slangerna kom och bet i. Men så lyfter Moses upp en kobberslange. Och hvis du ser lite på det bildet så ser du och känner igen att det minner väldigt om sånt som där på alla apotek runt omkring. Du vet, det kommer ifrån Bibeln, allt sammen. Det är därför de brukar det tegnet. En slange som går runt. Men du vet, det här var något mer än bara en giftslange som blev lyftet upp. Det här är ett exempel, en skygga av Jesus som en dag skulle lyftas upp på korset. Och han skulle ge sitt liv. Och det står det att det är han som icke visste av synd blev gjort till synd. På samma måte som att det är ju rart att jag ska vi sätta en slange det som är skylden i allt sammen och så se på den. Vad hjälp har det? Samma var det med Jesus. Han blev hängt på korset. Ja, man kan säga han var oskyldig, men då var han faktiskt skyldig för han tog din och min skuld. Och vi skulle ha hängt där. Vi skulle ha tagit straffen. Men Jesus blev gjort till synd. Och när vi ser på han, sån som den ene rövaren på korset, han lyftade blicket sitt och såg på Jesus och sa: "Herre, husk på mig när du kommer till ditt rike." Och Jesus säger, sannolikt säger dig, idag ska du vara med mig till paradis. Vet du vad, när du lyfter blicket på Jesus och ser på han, så får du liv. Så går du över från döden till livet. Det är en annan historia också som jag vill dela med dig från fjärde Mosebok, kapitel 14. Det handlar om Josua och Kaleb. Och du som har läst Bibeln, du känner historien. De skulle gå och spejda. De sände ut 12 spejdare för att se i landet om hur det var. För de var fortsatt i öknen och skulle in i det löfteslandet. Så kommer spejdarna tillbaka. Och 10 av dem, de talar bara negativt. Varför det? Jo, för de hade sett på fienden. De såg på omständigheterna och de sa att det bor kämpar där. Vi har ingen chans. Vi är som gräshopper i deras ögon. Ingen möjlighet. Detta är hopplöst. Och det värsta var att folket hörte på dem. Men det var 2 som skilte sig ut. Och det var Josua och så var det Kaleb. Josua, han levde ju samman med Moses hela tiden varje dag. Bara ta med lite dricka. Och så står det sån ifrån vers 7-9. Och de talte, alltså Josua och Kaleb, till hela Israels barns menighet och sa: "Det landet som vi drog igenom för att utspejda är ett övermåte gott land. Därsom Herren har välbehag i oss, så förer han oss in i detta landet och ger det till oss, ett land som flyter med mjölk och honung. Sätter det bara icke upp mot Herren." Och så kommer det: "Och var icke rädd för folket i detta landet. För vi ska få tära dem som bröd. Deras värn är veket från dem. Och Herren är med oss. Var icke rädd för dem." De säger alltså: "Herren är med oss." Ja, kanske de ser det som att det är kämper och vad som helst. Men de såg inte på dem. De såg på den Gud som hade öppnat Röda havet så de kunde gå över. De såg på den Gud som genom Moses slog på klippen och så kom det vann. Det var den Gud de löftet sitt blick på. Det är han som räddat ifrån Egyptens land. De såg en stor Gud och då visste de att det här är ingenting för Gud. Har inte Gud allerede visat sig stor i våres liv? Men folket ville inte höra på det. Så kommer vi mitt i Bibeln. Men det är antagligen den äldste boken i Bibeln och det är Jobs bok. Det är en vansklig bok att förstå i utgångspunkten. Det är 42 kapitler och man lurer liksom lite på vad i världen är detta för en bok. Och jag husker jag sa till Gud att det här är den första gången jag läser igenom Bibeln. Hela Bibeln, så kommer Jobs bok till att vara den sista boken jag läser.
For jeg forstår ikke den boka. Og det var også den siste boka jeg leste. Jeg har lest den flere ganger etter det. Vet du hva? Jobbs bok er faktisk en veldig interessant bok. Den begynner med at Satan kommer frem for Gud og anklager Jobb. Gud løfter jo opp Jobb først. Og så anklager djevelen Gud, ja, men du holder ditt vern om han. Det er ikke rart at han tjener deg, og så videre. Så blir Jobb utsatt for prøve. Forferdelig prøve. Han mister alt. Faktisk det eneste han sitter igjen med, det er kona si. Han mister til og med sine 10 barn. 7 sønner og 3 døtre. Alt blir tatt ifra han av tyver. Han var den rikeste og mest velstående i landet, står det. Men vet du hva? Fortsatt så bare tilba Gud Jobb. Gud sa, Herren ga og Herren tok. Herrens navn være lovet. Men det var noe med Jobb som gjorde at han tilba Gud uansett. Uansett omstendigheter. Men så kommer det 3 venner på besøk. De var eldre enn Jobb. Og etter 7 dager, uten å si noe, så begynner Jobb å tale. Og så begynner de å tale. Men Jobb prøver å rettferdiggjøre seg. Og så kommer disse vennene og peker finger. De gjør ikke noe annet enn å peke finger på Jobb hele tiden. Og Gud hadde i begynnelsen av boka løftet Jobb opp som en rettferdig mann, en god mann. Men disse vennene, de sier at det er du som har gjort noe av Jobb. Det er derfor dette skjer deg. Det er du som har vært drittsekk. Du har ikke hjulpet de fattige. Du har ikke gjort sånn. Du har ikke gjort det. Og bare peker finger. Og det ender opp med en krangel i mange kapitler. Og så kommer det, i slutten av boka, så kommer Gud på banen. Og taler igjennom en storm. Men det som er så spesielt med det Gud sier, fordi Jobb satt der syk, full av buller og alt, hadde store smerter. Og så kommer Gud og sier, var du der når jeg skapte himlen, jorda, dyrene? Han taler om behemot og levatian, eller levitan, eller hvordan man uttaler det der. Og snakker om disse store dyra. Og vet du hva? Og så forteller han om, her ser du stjernene, Jobb, planetene. Jeg satte alt i system. Og så kan vi tenke, ja, men i all verden, Gud, hvordan hjelper det Jobb? At du forteller om hvor stor du er og hva du har gjort. Jo, det er nettopp det Jobbs bok handler om, tror jeg. At Gud ville at Jobb skulle feste blikket på han. Ikke på alt det rundt han, alle omstendighetene. All smerten og plagen. For det var ikke noe godt å feste blikket på det. Men at han skulle feste blikket på Gud og hans storhet. Og da står det her i Jobb 42 og vers 5. Bare det ryktet meldte hadde jeg hørt om deg. Men nå har mitt øye sett deg, sier Jobb. Og så skjer det noe. Så sier Gud til de vennene, jeg er sint på dere, de vennene til Jobb, fordi dere har drevet av, dere har ikke talt rett om meg, slik som Jobb har gjort. Og så sier han at det bare Jobb skal be for dere, og bare han ville høre. Og så står det i vers 10 i kapittel 42, og Herren gjorde ende på Jobbs ulykke da han ba for sine venner. Og Herren økte alt det Jobb hadde eid til det dobbelte. Altså Jobb fikk dobbelt så mye. Han levde i 140 år til. Fikk døtre og sønner igjen. Og så barnebarn til 4. generasjon. Vet du hva? Men når var det Gud gjorde ende på Jobb sin lidelse? Det står, da han ba for sine venner. Venner, du kan snakke om venner, det var jo de som peket finger på han. Og trykket han enda lenger ned i søla. Han som var på bunn. Men allikevel, når Jobb ba for de,
Vad säger Jesus? Välsign dina fiender. Be för de som förföljer dig. Tal väl. Förbann icke, men välsign. Vet du vad? När vi gör det så sker det något i den andliga världen. Du löser ut en välsignelse över ditt eget liv. Jobb löste ut välsignelsen över sitt liv när han bad för sina vänner. Men han måste först fästa blicket på Gud och se på hur stor han är. Då blev ju det där ingenting. Då blev det ingenting. När man fäster blicket på Gud och ser hur stor han är. Han är över stormen. Han är över allt detta. Låt oss se på en ting till. Jona. Jonas i valens buk. Och så en känd historia. Kona mi heter ju Jonna. Det är med Jona med dubbel N. Och det är faktiskt hon är uppkallt efter Jona. För mora hennes hörde på en sån tale, en sån gudstjeneste på radioen när hon var gravid. Och så hörde hon om Jona och syns det var så bra historia. Och då, men den som kom ut det var ju Jonna då. Hon var jente, inte gutt. Så då blev det Jonna. Men det är helt sant att hon uppkallt efter Jona. Jona gick motsatt väg av det Gud sa. Och då begynte tröbbelet. Det är något med det att när du sticker av från Gud så blir inte livet bättre. Det blir värre. Det blir mycket värre. Bara läs Jonas bok. Den är inte så lång. Men i kapitel 2 så står det något intressant. För då har Jonas blivit kastet ut i havet. Han blir slukt av fisken. Och det står där. Jonas bad till Herren sin Gud från fiskens buk. Han sa: jag kallade på Herren i min nöd och han svarte mig. Från dödsrikets dyp ropte jag. Du hörte min röst. Och i vers 5 står det: jag vill igen se upp till ditt heliga tempel. Och i vers 7: men Herre, min Gud, du förte mitt liv upp av graven. Och i vers 10: men jag vill offra till dig med tacksigelsens röst. Det jag har lovt vill jag hålla, frälsen hörer Herren till. Det står att Jona bad till fisken, nej inte till fisken men i fisken till Herren. Och så säger han: du förte mitt liv upp av graven. Men han var ju fortsatt där nere. Han var fortsatt där, inhyllad i tang och tare. Han var fortsatt där. Allt var mörkt, totalt mörke. Och likväl så begynner Jonas att säga och tacka Gud. Och han säger, och han lyfter sig: jag vill igen se ditt heliga tempel, säger han. Hur denna världen kunde han det? Han var ju nere i fisken, han var ju i färd med att dö. Han hade stickit ifrån Gud. Men Jonas begynte att lyfta sitt blick upp till Gud. Och han begynte med tack. Det står i vers 10: men jag vill offra till dig med tacksigelsens röst. Hade du tackat Gud, hade du sitt i de omständigheterna som Jonas satt. Jag tror det färre av oss hade gjort det. Men det är det Gud önskar att vi ska göra. Att vi ska lyfta blicket på han och begynna att säga tack. Och tacka till han under alla omständigheter. Inte för omständigheterna, men under alla omständigheter. Ska vi tacka Herren. Och så står det i vers 11: då talte Herren till fisken och den spydde Jona upp på det törre land. Det var först efter att Jona hade bett den bönen som står i kapitel 2 att Gud talte till fisken och den spydde Jona upp på land. Han måste först lyfta sitt blick på Gud. Vann hade han i alla fall nog av där. Det har jag jag. Låt oss gå till Nytestamentet. Jag älskar historien om Peter när han går på vannet. När de är på Genesarets sjö och det blåser upp i Matteus 14, 25-33. Det blåser upp till storm. Och så ser de Jesus kommer gående på vannet.
Først er de ikke sikre på hvem det er. Så spør de. Og så, det står sånn. Men i den fjerde nattevakt kom han, altså Jesus, til dem gående på sjøen. Da disiplene fikk se ham der han gikk på sjøen, ble de slått av skrekk og sa, det er et spøkelse. Og de skrek av redsel. Men Jesus talte straks til dem og sa, vær ved godt mot, det er meg, frykt ikke. Det er sånn Jesus bruker å si, frykt ikke. Englene hilste også alltid det når de kom. De sa, frykt ikke. Det er Guds ord til oss. Frykt er ikke fra Gud. Guds frykt, men det er en annen ting. Da svarte Peter ham og sa, Herre, er det deg? Da byd meg å komme til deg på vannet. Han sa, kom. Og Peter steg ut av båten og gikk bortover vannet mot Jesus. Men da han så det veldige uværet, ble han redd og begynte å synke. Da ropte han, Herre, frels meg. Jesus rakte straks hånden ut og grep tak i han. Og han sa til ham, du lite troende, hvorfor tvilte du? Og da de steg opp i båten, la stormen seg. Men de som var i båten kom og falt ned for ham og sa, sannelig, du er Guds sønn. En fantastisk historie. Fortsatt ikke noe eventyr. Men det er virkelighet, for det er den levende Gud. Det er Guds sønn. Jeg har snakket litt om kona mi i dag. Flere av dere har også hørt om at hun har faktisk gått på vannet, sånn som Peter. Bare at hun holdt hånda til Jesus hele tida. En del år siden hun satt på Snarøya utenfor Oslo. Og sitter der ved kanten og sitter og egentlig klager til Gud, for hun vil tilbake igjen til Filippinene. Men Gud ville at hun skulle bli værende i Norge. Og så ser hun opp, og der ser hun Jesus komme til henne, gående på vannet. Og så tar han henne i hånda, og så går de sammen ut på en holme litt lenger ut, og sitter der og snakker sammen. Og etterpå så tar Jesus henne i hånda, og så går de tilbake igjen. Vet du hva? Dette er ikke eventyr. Når du løfter blikket ditt på Jesus, så er alt mulig. Men la oss se hva som skjedde her med Peter. Han sier, Jesus sier, kom. Det var ett ord. Han sa, kom. Og da skjønte Peter, ja. Han satte sitt blikk på det ordet, kom. Og vet du hva det holdt? Og Peter begynte å gå på vannet. Jeg synes det er det fantastiske. En av de fantastiske tingene her. Man tenker ofte på, ja, Peter, han tvilte og sank. Nei, men Peter gikk jo på vannet. Han gikk jo på vannet. Men så begynte han plutselig å se på bølgene. Han slutta å se på Jesus. Og når han så på bølgene, så sier han, nei, det her er klin umulig. Det går ikke an å gå på vannet. Jeg må komme meg opp. Og sånn er det med oss også. Når vi ser på omstendighetene, så ser vi at dette er ikke mulig. Nei, men det er derfor vi må se på Jesus. Vi må se på hans ord. Hva sier hans ord? Når det sier kom, ja, så kommer vi. Og vet du hva? Du kan aldri synke eller gå under om du setter din lit og tar en sjanse på Jesus. Han elsker deg alt for høyt til å la deg gå under. For det står at Jesus rakte straks hånden ut og grep tak i han. Om du feiler på din vandring med Gud, så elsker han deg alt for mye til å la deg gå under og synke. Skjønner du det? Jesus kommer til å rekke ut hånda, for han elsker deg så høyt. Men du må stole på han. Du må ta en sjanse. Og selv om du feiler, så er han trofast. Han vil ikke la deg synke. Du har ingenting å tape. Du har ingenting å tape. Og la meg fortelle, du som sitter der hjemme, kanskje du har aldri gitt ditt liv til Jesus noen gang. Og du ser på det som skjer disse dagene med viruset og frykten som sprer seg i media og overalt. Vet du hva? Om du kommer til Jesus,
så får du fred. Han gir dig fred i hjärtat ditt och i sinnet ditt. Och inte nog med det, men han kan ge dig evig liv. Evig liv finnes icke utanom Jesus. För det står det i Apostlenes gärningar 4:12, så står det sånt att det är icke gitt något annat namn under himmelen hvor människor kan bli frälst än vid namnet Jesus. Du må komma till Jesus. Och du kan komma till han och ge ditt liv. Hur gör jag det då? Jo, du bara ber han om att komma in och frälsa dig. Och så säger du: tillgi mig Herre. Jag önskar att tro på dig. Jag önskar att leva för dig. Ta mitt liv. Och på engelsk så står det så fint. Det står: he makes beauty out of ashes. Alltså han gör något vackert ut av aska. Om du bara har aska, allt är bränt i stycker i livet ditt. Han kan göra något vackert ut av det. Herre, jag vill tacka dig. Tackar dig för att du är med oss. Tackar att du räcker ut din hand till legedom och till frälse för dem som tränger det, Herre. Och jag ber oss om din fred, Herre, över den enkelte. Amen. För vi avslutar helt så ska vi ta upp en kollekt. Där du får fortsatt möjligheten till att ge. Du kan ge på Vips eller på bankkontoren till Philadelphia. Och i den förbindelse så önskar jag att dela med dig det som står om Isak. Det står att det var hungersnöd i landet. Men att Isak sådde i det året det var hungersnöd. Och han höstet 100-fold det året. Fördi Herren välsignet han. Och vet du vad? Gud välsignar dig. Till och med när det är vanskliga tider så kan du så. För du vill hösta. Gud sørger for deg at du får en høst. Du kan stole på han også når det gjelder det for deg. Og så er vi tilbake igjen på søndag om en uke. Og så bli med på denne bønnedagen resten av dagen. Takk for nå.
står i din närhet. Jesus, du är här. Så vacker, så helig. Bara du är Gud.